Nei, jeg tror jeg har fest både fredag og lørdag hver eneste helg omtrent, ja. Altså han litt jamt på onsdag. Ja. Jeg har faktisk jeg har ikke vært her enda. Han skal ha det, det har blitt kjempefint her. Natt til 1. mai. Det kommer veldig på Theo. Håper de fleste har fått bilen på veien. Da er det ikke noe arrangement her. Da reiser vi bortover til Vestfold. Det som er... Hæ? Men bortover da er felles hus i Nattalder. Ja, det som er planen da, det er å ha et oppmøte på taverna klokka 2. Og så er avreise klokka 3. Og da skal vi møte Vestfoldklubbene da ved Farriseidet. Og kjøre samme derifra og gå til Sandefjord.